ikke tid til å fortelle dere så mye om Longyearbyen og Svalbard på denne etappen, men dere skal få masse, masse informasjon, både om gruvehistorie og turisme, og vi har dyktige folk med oss på hele, på, gjennom hele reisen, så dere kommer til å få vite mye om mye forskjellig. Det gir jo ganske mye smak til, i forskjellig brennhetsgrad, ut fra hva de skal bli brukt til. Og så det de store pellene, det jeg har smak, og jeg tenker det er smak. Ja, det er en sånn smak. Vi knuser malte for å frigjøre enzym, som senere blir til sukker. Som mat da, til hjernen, som til slutt da, gir oss alkoholprosent. Så vi kjører et stykke ut i villmarka, og så starter den arktiske opplevelsen allerede i kveld. Da blir vi hentet i bussen, og så blir vi geleidet av guider med våpen selvfølgelig, for da er vi utenfor grensene hvor man kan bevege seg uten våpen. Nå skal vi se. Han hadde... Ok, han går inn litt. Så skal vi bare ha siste personen med han er. Den här norska perioden kan vi kalla det. Och där har vi haft skitligt många norska gäster här ute och jag har haft möjligheten att hilsa på reiseledare och vilket. Ja. Men med mig ikväll har jag stas. Stast, han kommer fra Kolehalvøya, og han har vært i fem år, eller nesten. Nesten fem år. Det er sammen med meg, nesten fem år. Så hvis det ikke lykkes dere å se det i denne omgang, så kan man ta til Tromsø, Alta eller Kirkenes for å jappe det.